That's all that you. Lower click. You're killing it. Killing it. And you know what? So are we. Battle Royale F2W. Yeah. What a place. Hold the up for a place that we believe is the future's future. Shut your mouth, you miserable piece of human garbage. Whoa, that out of. Let's get this year, we have overly flashy graphics to distract you from mundane dialogue. Guest appearances from personalities that you can recognize and project some misplaced familiarity onto because you have seen them in videos on the internet. And whose appearance will serve to light up a predictable nostalgia response. And it is 2018, and that is how marketing is done now. We also have this little guy, faking like he's playing a new game on the screen, despite it clearly being a pre-scripted sequence, meticulously planned out and pre-recorded months in advance. You stinking bug fuck shit minions seem to think that we didn't provide enough new games reveals. But it's the trademark paranoia that drives the savagery to new heights. Making scum a thrill for the entire family. Fear not. Tech One Security is on site to keep contestants in line. Oh, the voice. That has been. Ja, vel. Okay. Loot boxes. Loot boxes have made headlines over the past year, and you, the moronic gobbling maw of consumer idiocy that you are, have shown little to no regret in just plain dumping your money into this deeply insulting monetization model. At the same time, in parallel, it seems we have seen cryptocurrencies roll in and jackpunch the global socioeconomic landscape right in the sweetness. Loot box coin. Oh. Loot box coin is the world's first cryptocurrency that is so fucking secure, not even the owners know its actual value and questionable financial stability. Loot box coin cannot be mined, cannot be opened, cannot be blockchained, cannot be walleted or crypto verified. It can only be bought through Devolver Digital with real, actual money you have in your actual bank account. Does the US government consider it a form of gambling? Fuck if I care. Loot box coin is available now on the Devolver Digital online store for a price that changes every hour on the hour for no discernible reason. We have a game that some of you may have Blood seen on bullets, the socials bananas. By a hilariously violent GIF from developer Dead Toast. It's pronounced and GIF. Pardon me? Yeah, GIFs. You say GIFs. It's an acronym. Acronym's pronunciation is determined by the creator of the said acronym, like a proper name. In this case, the creator of the graphics interchange format, Steve Wilhite, says it's GIFs. Choosy developers choose GIFs. Someone all special. So let's get crazy. Let's get weird. Let's get, well, bananas. Margaret is back. Oh, yes. I would like you to meet the Devolver Digital Entertainment System Classic. Whoa. Jeffrey. Yes, mother. Drop that super legit live demo game controller and come on up here. Show these people the magic that is the Devolver Digital Entertainment System Classic. The Devolver Digital Entertainment System Classic packs an SFPGA processor by Swedish manufacturer Loket AB. This is the Sega Dreamcast. Shut up, Jeffrey. Rocking a... You repainted a Sega Dreamcast. Just putting it out there.
Look, these aren't even plugged into anything. This is a Metal Wolf Chaos disc. Our good friends at From Software released a game that, unbeknownst to them, would lay the very foundation for the modern American political landscape. This game, motherfucking legendary piece of cold, rolled, amazing, was forged in the most sacred elements of video game development. Mechs, explosions, and overly dramatic voice acting. Ladies, gentlemen, holy fucking shit. May I present to you From Software's 2004 masterclass in democratic mech warfare, Metal Wolf Chaos! Oh. Make America great again. Lock it down. That girl's cake. She's on. All right, what's the story? We were able to save her heart. What? I thought we agreed on total body prosthesis. Now lose the heart. Jesus. Did you hear me? Doesn't matter. We're gonna wipe her anyway. All right. Yeah, lose the heart. On it. You're gonna be one bad motherfucker. Fucker! Shut her down. Mina motherfucking Struthers. Oh. Next year. Ja. Ja, det. Ja, det next year. Nei, jeg skuffer ikke. Nei. Det var gøy vi fikk med oss den her også. Ja. Ja, flott. Oh, ja, det ja. Det har blitt en event. Det har det. Det der. Ja. Skal vi ha penneleken på de, eller skal vi ikke ha det? Nei, kanskje droppe det. Ja, fordi, jeg vet ikke. Tre spill. Ja, det liksom vanskelig å gjøre det, fordi altså, jeg har lyst til å gi dem to penner og en gullpenn for det de gjør, på en måte. Ja, men det sånn, det blir så vanskelig å sette det opp mot andre ting. Vi kan diskutere det nærmere i... Det ikke helt fair, kanskje? Nei, nærmere i ettermiddag. Det jo en E3-parodi, på en måte. Det er jo det. Det jo fantastisk morsomt. Men de viser fra en spill. De hadde jo tre spill der. Ja da. Fire spill. Fire, var det? Ja, med Metal Wolf. Jeg holdt på å si Metal Gear. Det var jo et spill fra 2004, sa de. Ja. Hvor du spilte som presidenten i USA i en mech. Nettopp. Ja. Fra FromSoft. Ja, faktisk. Ja. Mm. Ja, det en spennende historie, det selskapet. Ja, det veldig bra. Er det noen som har spilt det? Nei. Ikke spilt det, men jeg har sett video fra det. Mm. Ja. For den jo kjent for ekstremt dårlig voice acting og cheesy dialog. Ja, men er det self-aware, lurer jeg på? Jeg vet ikke. Nei. Jeg tror det litt sånn House of the Dead. Ja. Ja. Who would have done this? Ja, for det jo de som ikke gjør det, holdt på å si, med vilje. Ja. Men jeg vet ikke, hvis du har presidenten i USA i en mech, har de tenkt at dette kult, eller har de tenkt at dette morsomt? Det må jo være morsomt. Vi må reise tilbake til 2004 for å finne ut. Ja. Vi må nesten gjøre det også. Ja. Og så hadde de jo det som vi kastet pent på alle sammen, tror jeg. My friend Pedro. Ja. Ja. Jeg har sett på det før, og det ser kjempegøy ut. Ja, det gjør det. Virkelig også sånn voldsballett av ypperste sort. Mm. Jeg lurer litt på om det er litt sånn i slow motion, eller om det går kjappere når man spiller det. Mm. Jeg tror kanskje det bedre hvis det litt slow motion. Ja. Kanskje noen kan aktivere, liksom så bullet time med Max Payne. Ja, det kan det. Ja, det mulig.
Og så var det da Skum, som jeg var ikke helt sikker på om det var et ekte spill eller ikke. Nei. Folk i chatten hadde gledet seg til Skum lenge, så ja, tydeligvis et ekte spill. Ja, så det et ekte spill, et ja. Battle Royale-spill. Enda en parodi på da Battle Royale. Ja, ikke sant? Det jo, altså, jeg utrolig glad for at vi har Devolver Digital ja. I alt det her. Mm. Det liksom 99% Bartull. 90% Bartull. Og siste 10% er spill. Men det er sånn... Det jo ikke bare tull heller, for det også ganske sånn treffende kritikk av mye av det E3 er. Ja da, det det. Det mange liksom faktisk gode poenger gjemt bak mange jokes her. Absolutt. Om liksom den veldig pengestyrte bransjen som ligger bak det. Jeg synes den kritikken jo litt verdifull. Den har en plass. Ja. En viktig plass. Absolutt. Nå jeg trøtt. Ja. Veldig! Lootbox-coin blir nevnt i chatten her. Det var jo, ja, de launchet en ny bitcoin. En ny bitcoin, som kunne kjøpe for ekte penger. Men du visste ikke verdien av den. Nei, og den endret seg hver time. Ja. Men det har vel også vært rykter om at FromSoft har jobbet på Metal Wolf. Dette liksom? Ja, jeg lurer på om det ett av spillene, av de fire. Åja, ok. Ja, det kan jo tenkes, for de jo på en måte involvert der som i en sånn... Producer eller et eller annet sånt.